Hei alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Åh, fytti svarte granskeøven. Jeg er så varm nå. Jeg har drivet å danse av TikTok, så sånn er det. Ok, så i dag så har jeg en ny video i samarbeid med Junkyard. Og i dag så tenkte jeg å gjøre en litt annen vri på det. Jeg skal prøve å ta på meg klærne hver gang jeg åpner opp. Hvis dere skjønner sånn at det ikke blir sånn der organisert try-on. Det blir sånn underveis i videoen som jeg tenker sånn. Og da tenker jeg sånn, er ikke det fordi fint? Er det folk som vil ha det? Vi sier det. Så, her er en ny pakke fra Junkyard her. Og som sagt så har jeg en rabattkode til dere. Jeg vet at veldig mange av dere elsker Junkyard akkurat som meg. Hadde jeg ikke elsket det, så hadde jeg ikke fortsatt med det heller. Koden er som vanlig AmalieO20. Så får det 20% rabatt på alt utenom salgsvare, kampanje og deals og kjøp over 500 kroner. Faen, jeg er så svett. Så jeg tenker at vi egentlig ikke gjør så veldig mye annet enn å bare hoppe rett inn i den. Jeg er veldig gira, for jeg vet at jeg kommer til å være fullstappet med, altså, sommerklær. Who doesn't love summer clothes? Åpner den opp. Så det første jeg ser her er, det vet jeg ikke, må åpne opp og se kanskje. Så det første her er en kjole. En helt vanlig hvit sånn her kjole. Jeg tror kanskje jeg skal reise meg opp så dere ser det bedre, hvis dere skjønner. At jeg heller står og prøver det på. Den her kjolen har jeg ekstra small. Så vi får se om den passer. Den er bare en sånn fin sånn hvit, ja. Ok, så her er en sånn veldig sånn fin, søt kjole egentlig. Fra Junkyards eget merke. Som bare er hvit. Og ser sånn her ut bak. Den er liksom flowy her. Og så har den sånn flowy ut her. Altså går det an å pynte den med et belte i livet sånn her for eksempel. Eller en rumpetaske. Som jeg elsker. Nei, jeg synes den var sykt søt. Altså, wow. Og jeg vet at den her er på salg nå, og jeg vet at den er ikke noe dyr i pris i det hele tatt. Så jeg ville bare anbefalt dere å kjøpe den her hvis dere faktisk liker den. På meg for eksempel. Don't geek that up. Herregud, den her var jo sykt søt og sykt fin. Wow. Ok, da går vi videre til neste antrekk. Jeg tror det her også er en kjole fra Junkyards eget merke, eller? I størrelsen ekstra small igjen. Og den ser sånn her ut. Den er litt mer, den sitter kanskje litt mer på kroppen, om du skjønner. Så den er liksom litt lengre. Ok, vi prøver. We're trying it out. Ok. Oh my god. Hvor søt var ikke den her? Herregud, så sykt søt. Og så den satt sykt fint på. Så hvis du er cirka samme størrelse som meg, så bruk ekstra small. Fordi hadde jeg hatt small, så hadde den vært alt for løs her i livet. Jeg er 1,64 til dere som lurer på hvor høy jeg er. I forhold til hvis dere skal måle sånn på cirka hvor like man er. Den her kan man jo også style med en eller annen rumpetaske her, for da legger det seg kanskje litt mer sånn her. Men herregud, den var sykt søt. Det var bare sånn sykt fint sånt blått materiale med sånne, ja, hva er det for noe? I hvert fall sånne blomster. Sitter sykt fint i midja, sykt fint her nede. Dette er en sånn perfekt kjole hvis det er varmt, men ikke for varmt, hvis du skjønner. Sånn at man kan style med en skinnjakke eller et eller annet sånt. Wow! Åh, den var fin. Ok, da går vi videre. Jeg vet ikke om dette er en kjole også, men ja, ja. Her bestilte jeg den her. Ok, dette her er en kjole fra Levi's, som ser sånn her ut. Herregud, hvor mange sommerkjoler jeg har bestilt nå, men altså, det er sommer jeg har, jeg eier ikke sommerkjoler. Den her er i ekstra small, den her også. Har bare sånt her. Ok, nei, vi prøver den på. Ta-da! Herregud, what a cute dress. Ok, den her er litt mer sånn, den er søt, men den er kanskje litt mer sånn kjerringkjole, synes jeg. Den er veldig, veldig, veldig søt og fin. Ikke noe på det. Det er liksom, det er litt sånn vibe at man løper nedover liksom en sommerreng med liksom jordbær i hånda, bare. Ja, sorry, det var bare det daglige møtet på gata. I hvert fall, den her er sykt fin, det er ikke noe å si på det. Den er sykt fin.
sykt søt. Jeg jo ikke akkurat den søteste, jeg har ikke den søteste klesstilen til vanlig. Jeg pleier jo å kle meg gutteklær. Som dere fleste vet, eller liksom street style slash skatestil, I don't fucking know. Men på sommeren så gjelder ikke alltid det. Nei, den her var sykt, sykt, sykt fin. Fine blomster, veldig sånn flowy og fin. Så nei, jeg liker den, jeg gjør det. Jeg bare litt skeptisk på det, hvis dere skjønner, men jeg liker den. Neste her en bukse til lillebroren min. Så jeg bestilte en ladies bukse, 501 straight leg bukse, som, altså her kan dere se. Og Hans Ivar elsker ladies bukser, han har en. Men han trenger en ny, for det den eneste buksa han bruker, så jeg bare bestilte den her til ham. Så jeg håper den passer bra og at han liker den. Jeg vet ikke helt hvordan han lille fisen der skal få plass i det svære hølet her. Men han mente det var de buksstørrelsene han skulle ha. Ja, jeg anbefaler Levi's bukser, uansett om det gutt eller jente. Altså, fy faen for noen bukser. Jeg tror at det her også en kjole. Jeg tror jeg bare tar kjolen nå først. Dette en kjole fra Jane Kerrs eget merke i størrelsen extra small. Den bare sånn sykt fin lilla, med en liten turtleneck i. Og, nei, vi får se. Vi får se. Let's try it on. But like. Mmm, altså det her kunne jo vært en kjolehål. Kjole. Herregud, så sykt fin den her var. Altså, nå jeg ekstremt dårlig på å bruke kjoler generelt, og i hvert fall kjoler som sitter tett her. Men den her var bare, var ikke den her flaterende her da? Eller er det bare meg? Den liksom, den går inn i midja sånn her, og så har den sånne frønser. Så den løs her. Og så den fin på stumpen også. Oh my god! Og jeg elsker lilla, det favorittfargen min. Det dere som kjenner meg og vet meg, vet at jeg liker lilla. Det favorittfargen min, lilla og lyseblå. Og det her den perfekte lilac lilla. Å herregud, så sykt fin! Wow! Og liksom, jeg elsker at det litt sånn ballongfasong her oppe og så ned sånn. Jeg trodde ikke jeg kom til å like den her, for å være ærlig, men jeg likte den kjempegodt. Wow! Da går vi videre til neste ting. Altså, jeg likte den her sykt godt. Jeg synes den var så fin og flatterende. Og så den sykt stretchy, så hvis du vil ha den nedpå her, vær så god liksom, feel free, men altså. Og så har jeg et set som også litt sånn lilla, og det her fra The North Face. Det en sykkelshorts og en sports-BH-topp. Og jeg tror jeg har begge delene i small. Har begge small, sykkelshortsen ser sånn her ut. Og bare sånn. Sports-BH-en matcher da. Så det på en måte et set til for eksempel festival eller sånne type ting. Så da skal jeg ta med den gitt. Så, sånn. Ser det her setet ut. Altså, wow, altså det jo på en måte et slags treningssett. Det vel kanskje det hovedsakelig kanskje er laget for. Men det som kjempebra er at de har strikk inni her, eller sånn snøring. Jeg tror kanskje jeg kunne tatt den her i en litt mindre størrelse, for den litt for stor på mine små tattas, men det går bra. Så wow. Nei, det her likte jeg skikkelig godt. Nei, den her likte jeg sykt godt også. Den var skikkelig flatterende på kroppen. Jeg tror, altså man kan jo bruke den til både trening, festival, altså bare sånn casual, dra en sånn her sweatshirt over på en måte rundt skuldrene, eller bare, jeg vet ikke, men jeg tror kanskje jeg kommer til å bruke det her som et treningssett. Bare fordi at jeg trener en del, og jeg elsker nye treningsklær. Det virker som at det her sitter bra. Det er kanskje ikke så mye support i puppen, men jeg vil bare ta en sportsbio under. Åh, nei. Wow. Nei, den her likte jeg sjukt godt. The North Face er jo et friluftslivsmerke. Men de har sjukt mye fett, og man kan bruke det akkurat som man vil. Det jo bare sånn at selv om det er opprettet for å være friluftsliv, så er det jo folk som bruker det til hverdag så. Ja, sånn her ser det ut. Sykt fint. Elsker det. 10 av 10. Ok, så har jeg bestilt... Oi, shit. Så har jeg bestilt meg en Levi's bukse, som balloon jeans. Og det liker jeg, for jeg elsker jo Levi's bukser. Det har jeg sagt 140.000 ganger. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt det. Men, det her sånn ballongbeinbukser, som jeg håper det da. Og den her har jeg størrelsen 27, så jeg håper den passer. Og i lengden 28. Skulle du kanskje hatt den litt... Nei, den passer perfekt da. Da skal jeg ta på meg buksene. Ok, så buksene var litt for stor i livet. Jeg kunne nok hatt 26, men jeg synes bare det sykt vanskelig å liksom velge buksestørrelser. Fordi som dere ser så den litt for stor, men det egentlig, jeg liker at de for store og ikke for små i hvert fall. Så jeg bare tar skolisser og et triks er det at jeg tar alltid den her innenfor knappen sånn at den ikke glir opp. Sånn, så sitter den mye bedre. Nå er det mye søppel her, men sånn her ser buksene ut. Sykt sykt fine. Dette er sånn perfekte mom jeans, synes jeg, eller boyfriend jeans. Hvorfor har jeg ikke funnet de her før nå? Altså, wow! I love them! Sykt fine, sitter perfekt i lengden. Kunne ha hatt litt lengre og så brettet den opp, men jeg liker egentlig stilen som den er nå. Og det jeg synes med Levi's bukser er det at man alltid får så fin stump
En liten stump. Og jeg elsker fargen. Nei, det er bare et helt par med basic, svære jeans. Som jeg liker, baggy jeans. Så da kan vi gå over til en overdel, sånn at jeg blir kvitt den her. Holdt jeg på den. Da har jeg den her, sykt spreke fargen på en topp. Altså, dere ser hva favorittfargene mine er, hvertfall. Og den her vet jeg at det er fra Jaded London. Og altså, hvor sjuk i huet er ikke den her. Altså, jeg elsker Jaded London, fordi jeg har så sjukt kule klær. Så sjukt mye sånn annerledes. Fett, masse farger, kule prints. Så vi tar på den her, og så ser vi. Ok, altså, wow. Halloi. Og ikke den her jævlig fet. Altså, hvis du vil ha en sånn sommertopp, men du er ikke helt den der basic stilen, hvis du skjønner hva jeg mener, så er jo det her perfekt. For det er jo den type sommertoppen som er sånn off-shoulder, ballongarmer, og sånn her. Liksom sånn her stopp, sånn frynsete. Jeg vet ikke. Men så har den det her sjukt, sjukt kule tema. Liksom på genseren, skjønner hva jeg mener. Og sånn er så sprek. Like, what the fuck? What have you been on my life? Jeg var så sjukt nervøs for å bestille den her, fordi at jeg kikket på den hver gang i flere uker nå, og måneder, men så har jeg vært sånn kommer jeg til å bruke den? Kommer jeg til å synes den er litt for mye? Men akkurat nå så elsker jeg den. Den er sjukt fet. Liksom, ingen har sånn her, med mindre du har kjøpt den, så klart da. Ja, jeg har den i størrelse 6, så jeg vet egentlig ikke hva det er. Wow, så sykt fin! Wow! Her har jeg en long sleeve. Og den ser sånn her ut. Altså, den er jo sykt kul da. Men jeg trodde det var en crewneck, sånn tjukk liksom. Men du fatter hva jeg sier. Men oh my god! Den var kul! Jeg elsker polar skateboards. Sånn her er litt små. Vi prøver den på. Nå med en gang. Sånn her ser den ut. Den er jo mye lengre. Du kan jo gå med en sånn her, for eksempel. Jeg liker å gå med en sånn, og jeg liker å gå med sånne ting oppi buksa. Dra det litt til sånn. Men jeg synes det er kult å bare gå med den sånn som liksom henger naturlig, hvis du skjønner. Og jeg likte den sykt godt. Altså, det er jo sånt der litt mer røffere materiale. Men jeg liker det. Sånn bilde av noen føtter og noen greier. Og Amerika og bla bla bla. Så ser den bare sånn her ut. Nei, den likte jeg. Let's move on. Så har jeg bare en helt vanlig basic beige hettegenser. Som ser sånn her ut. Altså, who doesn't love a basic hoodie? Så jeg tenker at jeg trenger ikke å prøve den her på. For den ser dere på en måte hva er. Det er en hettegenser. Beige hettegenser. Helt vanlig fra Junker sitt eget merke. Jeg tenker at den er ikke noe. Jeg føler ikke den er så viktig å prøve, hvis dere skjønner. Men jeg har en ting igjen. Og det er et skjørt som ser sånn her ut. Jeg trodde det var blomster først, men det er en gjeng med stjerner. Og det her er fra merket E3 Cecilie. Og jeg har den i størrelsen 8. Så vi får jo prøve den her skitet på. A little skirty skirt. Ok, det her minner meg bare om sånn der skoleuniform-skjørt. Men jeg likte det. Altså, det sitter sykt bra på, på en måte. Sitter skikkelig bra på. Og jeg føler meg liksom som en sånn, I'm going to high school. Og man ser ikke at det er stjerner, for jeg føler at man bare ser at det er et print når det er sånn her. Så jeg likte det her veldig godt, og jeg kommer nok til å style det her med veldig mye kult i sommer. Og den passer jo til og med den her, hvis man bare gjør på en måte litt sånn her. Wow, this could actually work, you guys. Så nå har jeg bare et set igjen, og så har jeg noen småtteri som jeg tenkte å vise dere. Jeg har et set fra Fila. Faktisk, jeg har ikke bestilt en shit fra Fila siden tidene små. Men jeg synes det setet her så så kult ut. Det er jo med en sykkelshorts, og det her er baby blue. You guys know that's my favorite color. Og så har den den her toppen, som ser sånn her ut foran, og så sånn her bak. Så har den sånn her. Så jeg tenker vi bare prøver det på. Det kan bare ikke matche meg i det hele tatt. Ellers så kan det bli jævlig bra. Så, let's check it out. Altså, RK. Why not? Dette var sykt fett. Jeg elsker fargen. Dette kan man jo også bruke til å trene i, eller hva enn man vil, liksom. Man kan style det kult, men man kan trene i det. Jeg kommer sikkert til å gjøre begge deler, sånn som med det fra The North Face. Men fy faen, så jævlig kult. Altså, jeg elsker at det er sånn seamless, på en måte. Sitter veldig flatterende på kroppen. Jeg liker på en måte den greia bak her. Nei, det her likte jeg sjukt godt. Nå tenkte jeg å bare vise dere. Nei, men nå skal jeg bare vise dere de få tingene som jeg har fått som er sånn småtteri, som ikke er klær. Så det første er en strikk fra Suiava. Det er en sånn her strikk. Jeg elsker de her strikkene fordi de beskytter mot håret og de sitter bra. Og så ser den bra ut på armen. Så det bestilte jeg, det har Junker fått inn, som er sjukt bra. Så har jeg den oppi denne posen her. Shit, så kult. Det er et smykke. Den ser sånn her ut. Ser sånn her ut, i hvert fall. Og så med flere nøkler og en sånn. Ja, dere skjønner jo, jeg elsker jo sånne her smykker. Det er jo, altså jeg lever jo for sånne her smykker.
Det er favorittsmykkene mine, med sånn hengelås og nøkler og alt det greiene der. Og så har jeg en ting til oppi her, og det er en ring. Håper den her passer. Åh, hvorfor er alt jeg bestiller for stort? Jeg bestilte den her i den minste størrelsen som var igjen. Altså, alt jeg bestiller er for stort, for jeg har så sykt tynne fingre. Men ringen ser sånn her ut, og den er sykt fet. Jeg elsker ringer og sånt. Det eneste problemet mitt er bare det at ingen ringer jeg bestiller passer. Det er enten, ja, de er bare for svære. Jeg får putte dem på tommelen min, liksom. Og så bestilte jeg en Tangle Teaser Blow Styling. Sånn her børste, fordi at jeg har jo lugg, som ikke syns nå, fordi nå har jeg gjemt den inn i håret. Jeg har egentlig en lugg her, og den er jo litt irriterende hvis ikke jeg på en måte har fått blowdry av den ordentlig og sånt. Derfor tenkte jeg at den her var fin. Da kan man liksom blowdry håret sånn her, hvis dere skjønner. Og så kan man, til luggen min, så kan man gjøre sånn her. Blowdry, sånn. Så kan man bruke den for å få mer volym. Så jeg har alltid ønsket meg en sånn her svær børste. Så, nå tenker jeg vi endelig er ferdig med den her videoen. Gjerne si fra om dere likte at jeg gjorde det på den her måten, eller hva dere ønsker. Men jeg håper hvertfall at dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, så gi den en stor tommel opp. Husk å abonnere på kanalen, det er helt gratis. Og hvis dere likte noen av klærne, så legger jeg alltid link til klærne under i infoboksen, så dere bare kan klikke dere rett inn og trykke på akkurat det plagget dere vil se. Da har jeg ikke noe annet å si enn tusen takk for at dere så på, og så snakker vi i min neste video. Ha det! Since I'm on